Yes, velkommen til Joachims fucka døgnrytme. Jeg våkna klokka 10 i dag, for da fikk jeg varelevering, men da hadde jeg sovet så mange timer at jeg så en film, og så gikk jeg la meg igjen, og våkna nå da. Så jeg har fått alle timene med søvn, men det veldig sånn delt opp og veldig sur da. Så jeg litt sånn døgnvill, helt tullet til døgnrytme, men sånn det, noen ganger så skjer det sånn da. Og i dag skal vi lage inn enda en ny matlagingsvideo, en video mange av dere så sykt glad i. Så vi kan begynne med først å putte på ovnen. Sånn, jeg gjør sånn her, max og eldre ovn, så det jo ikke så sykt mye funksjoner på den. Det vi skal lage nå faktisk noe jeg har laget veldig ofte. Og dette produktet her litt sånn, du får tak i det, men du må være kjapp. For det fersk bakevare fra ja, egentlig hvilken dag det var. Disse her. Det som kalles for ostebaguett. Man kaller det for osteloff, eller det litt forskjellige navn på dette her. Altså offisielle navn står her, ostebaguett. Det som kult å gjøre med disse her, å skjære dem opp, legge på noe smør, legge på ost på skinke. Og da de jo dagsferske, de har jo ligget sikkert i skapet 8 timer da. Men sånn siden de pakket inn, så de er jo ikke dårlige. Så litt nice da, at du kan skjære dem opp, putte på litt pålegg. Og så pleier du å putte på plata der, og rett i ovnen, kanskje 5 minutter, og da blir de kjempegode. Osten mer smeltet, skinken varm, smøret bare gir en bedre helhet i hele baguetten. Den blir mer crisp, han varm opp på nytt enn da. Skal vi lage i dag egentlig? Noe jeg lager veldig ofte. Egentlig veldig grei og enkel matrett å lage egentlig. Kall det det. Nå har vi fått tak i det papiret da. Det vi skal bruke av pålegg, det jo da selvfølgelig der, skal vi se. Her må vi ha ostpakka der. Nå må vi ha smøret. Der var andre kinka mi. Først på skinken. Funker jævla fint. Jævla god å lage toast med og sånne ting som skal lage i dag da. Skinka koster hvordan 30 kroner pakka. Den ikke så kjempedyr. Det blir jævla mye for penger. Så det går mye first price produkter. Det gjør det. Jeg bor jo nærme med ny butikk og det med first price varer. Det greit. Nå skal vi få de inn i her. Skal jeg skjære sånn midt på midten her. Jeg egentlig bare åpne og pele. Jeg gir ikke å lage sånn baguette, jeg bare åpne og pele. Slipper jeg mer klin og det som er. Da bruker jeg en vanlig sånn der, hva heter det? Sånn biffkniv er det noe kaller det her for. Det er det her. De kaller det biffkniv, men de koffer. Det er for flass. Den er skarpe, den vanlige smørkniven liksom. Påfører vi litt smør i bånden. Så jeg tar på den. Litt hardere å smøre med, men det er jo smør. Perfekt å steke med å få kjøpt. Så jeg må kjøpe meg en større pakke snart. Det sånn jeg gjør ting, det sånn jeg lever. Alle har sine personlige preferanser. Og spesielt det jo tredje året jeg bor liksom, så å si, alene. Man lærer mye altså, når man bor på seg selv. Man må jo forsørge seg selv, man må handle varer. Og det veldig kjekt at det meny har hjemmelevering her jeg bor. For osten, Norvegia-ost. Veldig glad i Norvegia. Sånn også i Alfarg. Mange av dere skulle sett at jeg har kjøpt svensk ost. Ikke så fan av svensk ost, det et greit alternativ hvis du vil ha noe billigere, men nå har svensk ost blitt ganske dyr. Så, men jeg er mer fan av Norvegia. Veldig god. Spesielt når det er lett, så er det på skinka. First price skinka funker veldig bra, det. Altså, ikke ærlig applikat, jeg innrømmer at den ser ikke delikat ut når du ser litt sånn. Men den er faktisk ikke ille. Jeg måtte bare klage med den skinka her, jeg bare vet hva, den kan funke veldig bra da. Så gjør vi sånn. Da, mine damer og herrer, er denne her klar til å puttes inn i ovnen. Alright. Hei Siri, tell ned fra 5 minutter. 5 minutter, starte nå. Nice. Så det gikk litt mer enn 5 minutter, jeg beregnet feil tid, men jeg har gått cirka 10 minutter maks nå, og nå skal de være fordi de er her. Oi! Håper jeg kan lage mat, eller? For det her var ikke dårlig, altså. Begynte også å lukte i leiligheten. Det som også er kult med leiligheten her, forut til forrige, at du, hver gang du lager mat, så er det noe med klimaanlegget her, så du lukter litt sånn når du begynner å bli ferdig. Og det ble det her. Jeg fikk stengt egentlig alle kanter. I faen, altså, den der ble faen meg bra, altså, den er jeg fornøyd med. Kjekk her, da.
Du ser at osten har liksom lagt seg sammen her og lagt seg sånn innimellom her og nei, det vet du hva. Nå skal jeg la det kjøle seg litt ned, for det glovarmt. Skal vi ta en smaketest, da må vi. For den besen her tilbringer jeg mye tid, altså. Hvis du ser når jeg filmer her, så er internettet godt, typisk. Sånn er det bor ute i bøgda. Del av bransjen, det er for å si det sånn. Sjekk hvor bra det her ble, faktisk. Wow. Det må jeg si. Wow. Laget mye forskjellig, men her ble det faktisk veldig ordentlig også. Så ja, det er på tide å ta en smakebit, da. Der, altså. Det ble perfekt. Det var digg nå, altså. Jeg som har ikke spist på noen timer, for jeg er så dårlig døgnrypp med. Jeg er varmt ennå, så jeg ryker. Han har en oppløsning. Nei! Fantastisk godt, og fantastisk ordentlig gjort. Om du likte denne ideen her, og ønsker å lage en kjærl, så er det ikke veldig annet å kjøpe to ostebriks på, eller ostebriks heter det også for så vidt. Men kjøpe to ostebaguett på butikken, slenge inn ost og skinke, putte den i ovnen i alt fra 5-10 minutter, spørs hvordan du vil ha det. Og så er det servert. Husk også å putte på smør i bånd. Putte andre ting. Sett noen bruker mayonnaise og litt forskjellige ting. Så opp til deg selv, vær kreativ. Og det er greit nok. Så, om du likte videoen her, ønsker å se mer, kall det matlagingsvideoer. Så husk å gi en tommel opp, og kommentar, og abonnent, og så snakkes vi en senere anledning. Ha det godt.